Mars birds gone across the sky. 3,000 miles they fly. How do they know which way to go? Somehow they always seem to know. They say there's Mother Nature in everything we see. Wish I had a little Mother Nature in me. Wish I had a little Mother Nature in me. Cause it's not right. I'm magnetized to somebody that don't feel it. But you're the one. It's not right. I'm magnetized to somebody that don't feel it. But you're the work, it's the moon in the sky. He'll keep me hanging on. Dødskult. Tusen takk. Hva heter du? Ida Lunde. Hei, Ida Lunde. Hei. Ja, hva mener du, Morten? Hva føler du? Hva jeg føler? Skal alle vite hva jeg føler hele tiden? Du et følelsesmenneske. Ja, det helt riktig. Det jeg òg. Ja, det var også. Nei, det jeg òg. Her vi samlet. Det valget fort. Litt av en samling, men det veldig fin sårhet på en måte og naturlighet i stemmen din, og da går jo Martin rett ned på knærne. Det faktisk helt sant. Det noe med at jeg vet ikke om jeg mistenker at du kanskje var litt nervøs også. Ja. Men jeg synes du bruker nervøsiteten din til din fordel da. Jeg synes du var dritflink. Så jeg håper du har lyst til å jobbe med meg.